Det gikk bra. Det var moro, det. Jeg visste han satt i dag. De har ryddet langs veien her og lagt ut i bjørk i bekken, og der hadde han spist i går. Da kjørte jeg forbi her, og da skremte jeg han. I dag parkerte jeg litt lenger opp i veien og smøg meg opp. Og det gikk veldig bra. Da kom han jo svømmen oppover igjen. Så det gikk fint.